Slutt å mase, slutt å mase. Jeg trenger på meg muskelsykdom. En ting skulle jeg kjøpe. En ting! Og så våkna jeg med spysyke i dag tidlig. Jeg har gått på en smell. Så da tar jeg bare to skiver, jeg. Jeg blir sterk. Sterk, sterk og sunn. Jeg tror jeg gulper proteinbar snart. Hallo, jeg heter Nelly. Åh, jeg klarer ikke mer. Ok. Hei! Men hei sammen folkens, og hjertelig velkommen til en veldig, veldig kjapp introduksjon av Nelly blir sunn, sesong 2, episode 2. Først og fremst så vil jeg bare takke dere for den kjempefine feedbacken jeg fikk på at Nelly blir sunn er tilbake. Altså, jeg kunne ikke bli tatt bedre imot, så tusen takk for det. Jeg er jo absolutt ikke en person som er veldig dreven innenfor dette med trening og kosthold og liksom sånne der ting, så den serien her er jo på en måte en veldig sånn nybegynnerperson innenfor dette området her da. Og jeg er jo bare en person som prøver å gjøre det beste jeg kan, men jeg kjenner fremdeles at motivasjonen er der, og jeg føler at jeg på en måte får til øvelsene bedre. Jeg har mer driv. Når jeg våkner på morgenen, så er det sånn at jeg gleder meg til å komme hjem fra jobb, spise middag, for da kan jeg trene etterpå. Eller hvis jeg er fri, jeg gleder meg til å trene, at det er det første jeg gjør når jeg våkner, og så videre. Og så det er veldig bra. Men jeg merker jo at motivasjonen går litt opp og ned, og sånn er det jo for alle. Jeg er ikke et rutinemenneske, så for meg så er det veldig vanskelig å på en måte opprettholde, ja, treningen. Jeg er veldig stolt som kan si at Tights fremdeles er en samarbeidspartner til disse videoene her, og det betyr veldig mye for meg, fordi jeg elsker den nettsiden. Koden dere kan bruke varer i en uke og er bare Nelly, akkurat som det var sist, og det funker på så å si hele nettsiden, litt mindre på enkelte matprodukter og sånn, men det finner dere ut av i kassa. Jeg filmer jo den introen her nå etter jeg er ferdig å trene. Det er derfor, for da kan jeg på en måte si hvordan jeg synes det har gått og så videre. Men akkurat nå så sitter jeg og skal på påskeferie. Jeg driver og pakker. Så Nelly blir sunn begynner i Trysil i neste video for dere. Og det blir spennende å se hvordan jeg takler å kunne klare å trene når jeg skal være borte en uke. Om jeg kommer til å trene der og følge Chloe ting, eller om jeg kommer til å gå turer, eller om vi, I don't know. Det blir spennende å se. Jeg skal få ta med meg kamera, så får vi se hvordan vi løser det. Men jeg gleder meg i hvert fall til å begynne på episode 3, etter jeg har sagt ha det til dere nå. Så håper jeg dere gleder dere til det. Men vi snakkes i neste video, og ønsker meg lykke til da. I need it. Hallo! I dag så er det mandag. Jeg har nesten akkurat kommet hjem fra jobb. Var innom butikken, kjøpte litt bananer, druer, broccoli, tomater. Jeg er egentlig litt sulten nå, men jeg venter til etter jeg har trent. Jeg bestilte meg også Fitbit Charge 5 i natt. Jeg har jo vært veldig usikker på om jeg skulle bestille meg en pulsklokke, fordi jeg er veldig opphengt i pulsen min. Og så sa jeg det til psykiateren min, og han bare, du burde ikke kjøpe deg pulsklokke. Bare nei, men så fikk jeg bare en sånn der impulsiv kjøp i natt. Jeg publiserte jo Nelly blir sunn sesong 2 første video på fredag, i dag er det mandag, hele forrige uke. Så, eller jeg trente jo den siste dagen, var vel mandag eller noe sånt. Så jeg har ikke trent på en uke. Det føles veldig rart, men det er fordi for det første så jobber jeg i barnehage, og for det andre så har jeg brukt så mye tid på å redigere den forrige videoen. Jesus Christ, den ble jo en time lang, men dere tok den veldig godt imot da, så det synes jeg er veldig gøy. Jeg kjenner at jeg har veldig lyst til å sove, fordi jeg er sliten, jeg er trøtt, men jeg vil trene i dag, eller... Jeg vil aldri trene. Men jeg spurte dere jo i forrige video om hva dere ønsket at jeg skulle gjøre annerledes i denne videoen her. Mange likte måten jeg hadde gjort det på. Og så var det noen som skrev at det ble litt sånn langvarig med at jeg filmet hele workouten. Og det skjønner jeg. Og jeg er enig at det ble veldig mye sånn repetitivt, er det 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 heter? Jeg repeterte meg veldig, fordi mange av øvelsene er jo de samme. Så det jeg tenker at jeg skal begynne med, er å på en måte vise litt mer kanskje hva jeg spiser. Filme litt rundt mer sånn ute for eksempel. Og at jeg filmer mindre av treningen her hjemme. Selv om jeg kommer til å filme en del, så tror jeg dropper å filme oppvarming for eksempel. Fordi grunnen til at jeg valgte å liksom filme alle øvelsene, er fordi at jeg vil at dere skal på en måte kjenne på, føle på hvordan det er å trene så mye som det jeg gjorde, eller...
Det var ikke så mye da. Men da får dere på en måte være med på hele reisen min. I dag skal jeg gjøre, hvis jeg tar med warm-up routine og cool down and relax, så er det 5 videoer til sammen 35 minutter. Det høres jo veldig lite ut når det står 35 minutter. Å ja, nei, det er de 3 videoene som er 35 minutter, fordi det er 10 minutter fat burn workout. Det er den første videoen. Andre videoen er 5 minutter high intensity training, burn fat. Og 3 er defined abs. Jeg har forresten også bestilt proteinbarer og proteinshakes. Og grunnen til det er at jeg vil ikke bare på en måte bli sunnere innvendig, men jeg vil bygge muskler. Og det gjør man jo veldig enkelt. Ikke veldig enkelt, men det gjør man lett ved å spise litt ekstra proteiner. Da blir man sterk. Men er det noen som følger meg her som vet om når er det best å spise? Fordi jeg vet jo at musklene bygges når man sover. Burde jeg spise liksom proteiner før eller etter jeg trener, for eksempel? Det burde jo være en kjapp Google, da. Google-søk. I mange år har mange forskere og treningsapparter trodd at det er mulig å bygge mer muskler ved å innta proteiner i de 2 første timene etter trening, men det ser ut til å være en myte. Viser 2 store gjennomganger av forskning på området. Det er ingen forskjell på om folk inntar protein før eller etter trening. Ja, fordi her står det et annet resultat igjen. Når vi trener, brytes musklene ned, og proteiner gir musklene byggesteiner slik at de kan bygges opp etter at vi har trent. Det er også lurt å fylle på med litt proteiner før trening. Skal jeg bare kaste i meg noen sånn kalkunskinker da, eller? Det er det jeg mener, fordi da kan jeg begynne å ta en halv proteinbar før jeg trener, og en halv etterpå. De her er det ganske mye proteiner, tror jeg. Proteiner, 16 gram proteiner er det per 100 i den her. Så da tar jeg bare 2 skiver, jeg. Jeg blir sterk. Sterk, sterk og sunn. Veldig gøtt, da. Kjøyre på! Da har jeg tatt litt oppvarming. Ikke så mye som jeg pleier. Og nå så skal vi kjøre på 10 minutes cardio workout to burn fat. Burn fat. Fy faen, den her er så jævlig. Oh my goodness! Ja, fuckings hold! Jeg klarer ikke mer. Kom igjen. Jeg videre til neste video, fordi jeg har vondt i mine bær. Så neste video er Define the Abs. Så det er det magetrening, og det er jeg fan av. Skal jeg hoppe i dusjen, og så skal jeg lage meg digg kyllingvokk. Jeg er veldig glad i kyllingvokk. Jeg kunne spise det hver dag.
1 minute later. Jeg har gått på en smell. Men som jeg sa til Mathilde I sted, jeg kan ikke huske sist gang jeg spiste smågodt. Fan, det mye, vet. Men jeg skal gi meg med en gang, for jeg hadde så søtsug. Jeg skal gi meg. Og den her det ingen karbohydrater I, tror jeg. Ja, det 13 kalorier I den her. Åh, du har trent I dag. Åh, jeg har trent I dag. Åh, du har spist sunn hele dagen. Åh, jeg har spist sunn hele dagen, så det lov. Bare peis på. Åh, du... Spiste sunn I går. Spiste sunn I går. Åh. Frokosten min I dag. Kirsebærjoghurt, broccoli, blåbær, rubbetsalat faktisk. Og Philadelphia, ost, noen skinkegreier og gurk. Og melk. Og 90 days. Etter jeg spiste det, så la jeg på telefonen og så sovnet jeg. Jeg har fri I dag. Jeg har sovet veldig dårlig de siste nettene når jeg skulle jobbe I barnehagen. Så jeg tror det derfor. Klokka I hvert fall 1:30. Jeg er akkurat ferdig med oppvarmingen. Jeg står at this moment I stua. Og her det veldig åpent. Så det første som skjedde når jeg kom inn hit var at naboen satt sånn her. Den sikkert hjemmekontoret nå, men ja. Så jeg prøver liksom å stå liksom, bak denne veggen her. Jeg hadde jo sikkert glanet litt jeg om naboen hadde trenet, men jeg hadde jo ikke sittet sånn her. Oi, vi må bytte kamera. Men skal vi se, I dag så skal jeg bare gjøre to videoer, sånn bortsett fra oppvarming og den cool down relax videoen. Og det armedag I dag. Herregud. Jeg synes jo armer svårt og vanskelig tema, fordi nei. Men for det første så synes jeg det skikkelig vanskelig å trene armer. Jeg synes teknikken vanskelig, jeg blir veldig fort sliten I armene. Og det gør kjedelig. Men vi gjør det for det. Så jeg skal gjøre arms and abs. Så det liksom både armer og belly muscles. Og så det toned arms. 10 minutter bare. Tilsammen skal det ta 20 minutter. Så 20 minutters trening, det helt feil. Jeg trente I går, jeg skal trene I morgen. Hun vet sikkert hva hun driver med. 20 minutter, det høres jo ikke så mye. Mageøvelse etterpå, siden det bare 20 minutters trening I dag. Du kan høre på meg, hvem blir. Ganske svett, men jeg har vært svettere. Altså, armøvelse liksom tungt på et eget nivå. Du vet, når du har trent så mye armene, at... trent så mye armer! Dette egentlig ikke mye trening av armer, men for en som ikke vant til å trene så mye, så det ganske mye. Men at man blir helt sånn... chili. Men det alle som sterke I armene har begynt et sted, ikke sant? Men jeg egentlig ferdig for I dag med trening, men tenker at jeg søker Chloe Ting abs. Jeg tar en mageøvelse I tillegg, og den heter Get abs in 2 weeks. I wish. Jeg gidder faktisk ikke allikevel. Mageøvelsen mye med armer, og jeg helt utslutt med armene her. Jeg orker ikke. Ja, da ble det wok til lunsj, vann og basic bitch. Jeg kunne spist dette året rundt 4 ganger om dagen. Helt ærlig. Klokka mi har kommet. Yes! Jeg
skulle egentlig trene i går, men så var jeg på den ADHD-utredningen, så jeg var jo helt kake. Og så våkna jeg med spysjuka i dag tidlig, men jeg bedre nå da i hvert fall. Så nå skal jeg prøve meg på en liten joggetur, og kanskje ta litt styrketrening, klare ting når jeg kommer hjem. Frister jo veldig å være ute nå da. Hallo dageren, den dritsvær. Så la oss finne et sted vi kan sitte og unpacke denne her da. En boks heter det kanskje. Nå går jeg på et sted jeg aldri har beveget meg før. Men jeg tenker jo at jeg skal gå en tur uansett, så se hvor vi ender opp denne gangen. Faen. Jeg tror ikke vi ender opp noe sted, for å være ærlig. Kanskje jeg kan snike meg gjennom her bare? Kom igjen, please. Orker ikke gå tilbake. Hallo? Her var det et gym plutselig. Hå! Hører dere? Masse fugler. Åh! Ok, så jeg fant meg denne... Pain is temporary-benken. Jeg gikk langt da, for å si det sånn. Møtte på en bekjent og greier, så det var jo... Grunnen til at jeg bestilte akkurat en klokke her, er fordi jeg har to venninner som har akkurat samme klokke. So they influenced me. Der er den. Ok, dere. Så det jeg har kjøpt meg er en Fitbit Charge 5, som er egentlig mye mer enn hva jeg behøver. Ok, jeg får håpe den har ladet da. Sånn her ser det ut bak. Jeg kommer til å bytte drama, fordi jeg synes den er blodhårig. Download, set up and sync. Download the Fitbit app, men i faen svarte. Men jeg gjør det først. Any issues not working? Yes. Restart the device. Attach charge 5 to charger. Faen. Den er sikkert tom for strøm. Dette var jeg ikke forberedt på. Gikk jeg så langt for det. For lasten av Fitbit appen da. Ja, så dette kommer opp nå da. Lad enheten under konfigurasjonen. Åh, ja, da må jeg bare dra hjem igjen da. Jeg har forresten på meg den ene Bupro-modellen. Og jeg er så glad i den her, fordi at det kjennes ut som et belte, det som er her. Det er sånn at jeg har aldri merket at den liksom ruller seg. Og det har jeg opplevd med mange tights, men den her, den er så, jeg vet ikke om jeg skal beskrive det, dere ser det jo. Så holder den jo inn litt da, for å si det sånn. Skal vi se om det skjer nå? 55%? Hvorfor kunne ikke den bare skru seg på i stedet? Ok, men det sto i stedet at man må laste ned Fitbit-appen. Og jeg bare tenker sånn, hva med de som er gamle og ikke har smarttelefon da? Pairing. Nå pairer de seg. Og så, når jeg lagde bruker i stedet, så måtte jeg liksom skrive inn høyde, vekt. Og om jeg var mannlig kvinne, så det var jo litt diskriminerende da, men. Vil du tillate at Charge 5 kan vise iPhone-varslingene dine? Åh, det er det. Fordi at hvis jeg skal gå rundt på jobb, så er ikke jeg giret på at jeg skal få masse varsler. Så ikke tillatt. Orker ikke. Stressmestringsverktøy, avanserte hjertefunksjoner, trening og aktivitet, helsemålinger og søvn og score. Varsler om høy og lav puls. Da kommer jeg til å få varsler hvert 10. minutt at pulsen er høy da. Helsemålinger, pustefrekvens, pulsvariabilitet, hvilepuls, variasjon i hudtemperatur. Ja, laster ned 15% nå. Så jeg kommer tilbake når den er ferdig lastet ned, for det her kan ta tid. Dette er øyeblikket håndleddet ditt har ventet på. Fest enheten så løst at den kan gli opp og ned på håndleddet. Så det har jeg gjort nå. Nå skal jeg få den til å koble med hjertet mitt. Den her er sånn normal rhythm. Your heart, altså hjerterytmen, appears normal. It doesn't show signs of fibri, et eller annet greier. Og så her sånn, går det sånn her. Your heart rhythm shows signs of afib, an irregular heart rhythm. Det er det jeg er så redd for. Sett deg ned. Prøv å slappe av og hold hendene i ro. Jeg sitter. Nå skal jeg sjekke hjertet mitt. Data er samlet inn. Jeg måtte si et sånn i 30 sekunder. Analyserer. Å fy faen. Normal. Åh! Akkurat! Og den her også teller jo skritt, så nå står det jo... Det står 0 skritt, og så står det 990 kalorier. Å, 6 skritt, 8 skritt, 10 skritt, 11 skritt. Var det en morsom klokke? Ok, nei, men da er vi i gang, da, klokke. En ting skulle jeg kjøpe. En ting, og det var oppvasktabletter. Ok, plutselig... Så fikk jeg for meg at jeg hadde lyst til å begynne med havremelk igjen, eller sojamelk, er det ikke det der? Ja, soja. Og så kom jeg på at jeg plutselig hadde lyst til å begynne å bli flink til å spise bønner og linser og sånn, fordi belgefrukter er jo noe av det sunneste du kan få i deg. Så da kjøpte jeg egentlig bare 4 forskjellige ting, ja, som jeg tenkte jeg kunne posisjonere i forskjellige poser, putte i kjøleskap og ha med meg på jobb. Pappa har også fortalt meg at eplesidereddik er veldig sunt å spise en tesje av om dagen, fordi det liksom hjelper fordøyelsen og kan forhindre forstoppelse og sånn, ikke at jeg har det, men at det hjelper til
med liksom inni kroppen og holde litt styr og sånt da. Så nå har jeg kjøpt det og skal begynne å ta det hver dag. Hvor lenge jeg klarer å holde på det, det vet jeg ikke. Og så har du kronersmarked, så da kjøpte jeg en sånn her pepperkalkunkorv, fordi de fra Prior har jeg fått helt fylla på. Men nå har jeg fornøyeligvis to uåpnet her, som er en dato som går ut om en uke, som jeg ikke har åpnet og ikke spist. Så kom jeg på at jeg kan jo vaske litt klær da. Jeg har bare litt igjen av tøymykneren min, og ser for meg at jeg kommer til å vaske klær hele dag. Så da kjøpte jeg bare en helt ny sånn. Og så den her da, som jeg dro til butikken for å kjøpe utgangspunktet. Man vet liksom aldri hva man får med hjem igjen. Men er det noen som har smakt den her? For den er veldig god. Det smaker som vanlig sjokolademelk. Og så den her jævla eddiken da. Og pappa, han er jo sånn som blander det ut med litt vann og litt stevia og sånn da. Men da må jeg sitte og nippe på den eddiken litt grann. Så jeg tar jo bare en spiseskje. Det var en veldig stor spiseskje. Jeg tar opp litt. Vær forsiktig med det da. Kanskje jeg ikke skal være så høy i hatten. Og heller ta det med litt vann. Røde linser, bønnemiks og grønne linser. Frokosten sin, det. Ai, ai, ai. Blåbær, nøtter, brokkoli, druer, yoghurt, knekkebrød og belgfrukt. Så jeg skal smake på... Altså, jeg sitter i den senga her. Jeg lever i den senga her. Men jeg skal prøve det greiene her nå. Jeg har hatt oppi litt sitronsaft. Jeg er veldig glad i kidneybønner, så det er ikke noe farlig med. De andre bønnene her, derimot. Disse her, store her. Smaker ingenting. Linsene da. Smaker ingenting det, eller? Jeg vet jo at man kan blande det her i en salat. Men da blir det så veldig mye mer mat, liksom. Kikerter. Smaker jo ikke så mye det, heller. Nei, jeg tror ikke det her blir noe problem der. Åh, så digg at det var godt, fordi da slipper jeg liksom å... må spise. Jeg vet jo at man ikke skal spise, liksom. Ting man ikke liker og sånn, men belgfrukter er jo noe av det sunneste du kan få i deg. Nå er det jo sånn at jeg ikke skal filme at jeg gjør warm-up. Men jeg tenkte jeg skulle gjøre det litt grann nå, i hvert fall av warm-upen, fordi jeg skal sjekke hvor høy pulsen min blir. Nå har jeg brukt klokka i cirka et døgn. Fikk liksom oversikt når jeg våknet i dag over hvordan jeg hadde sovet. Jeg hadde sovet i 7 timer og 42 minutter, sovnet etter 11 minutter, jeg var drittrøtt i går. Og at jeg våknet 5 ganger, men at jeg var 15 ganger rastløs gjennom hele natta og sånn, og jeg bare sånn, det er så rart. Jeg våkna i dag med 52 i hvilepuls. Jeg bare, wow, jeg har sovet godt. Hjertet mitt har bare sunket skikkelig. Jeg drømte til og med at jeg hadde sånn 30 i puls og sånn, og at jeg hadde på å dø, og jeg bare, uffa meg. Alt for investert i den klokka her. Vaske den buksa her. Dette er jo et sett som hører sammen, og som dere ser så er den her mye hvitere enn Dyson. Mikse inn litt farger sammen med den her da, så den ble litt mer sånn rosa-beige. Jeg tar jo aldri hele warm-upen, så vi kan egentlig bare begynne. Jeg skal bare gjøre to videoer i dag. Ja, den ene er den high intensive training to get shredded, og den andre er shredded abs. Så i dag så går vi på muskler og bygger muskler. Ok, let's go. Shredded abs. Let's go.
Skikkelig vanskelig, så blir jeg så oppgitt og så mister jeg motivasjonen fordi jeg ikke får det til. Men øvelse gjør mester. Ser dere hva som har skjedd her, eller? Den matta her går helt i oppløsning. Nå skal jeg ta meg velfortjent en dusj, og så skal jeg redigere og muligens få ut en video, og så kommer Mathilde hjem snart, og så kommer kjæresten min hjem snart. Og så skal vi lage noe digg middag. Det 28. mars i dag. Jeg har i hvert fall fått mer tightser og sett. Og den her typ en lignende bukse som det jeg har nå. Oh my god, ja! Hallo, yes! Og det lomme på de! Det hadde jeg ikke på de andre buksene. Og de så bøylige. Jeg har bestilt et rødt treningssett. Det har jeg aldri eid før. Dette jo også i Bumpro. Alt jeg har bestilt i Bumpro. Dette Levity da. Det samme merke som skoene mine. Dette jo akkurat den samme Tyson som den Sand som jeg har brukt veldig mye. Bare at den her i rød. Og jeg elsker jo den modellen her. Wave Seamless Mesh. Kanskje jeg skal ha på meg det. De så fine, de her, det her setter. Holografiske! Her tror jeg det her også tights! Oh my god. Og den her har sånn der strikk under rumpa, så man får liksom sånn fremhevd litt rumpe. Og den modellen her heter Power Up! Åh, så fin! Toppen ser sånn her ut. Dere får jo se når jeg bruker det. Ja, her den sånn akkurat den samme. Jeg tror det her også mesh. Ja, Wave Seamless Mesh. Og den i svart. Nå litt sånn rynker i rumpa, så får man litt sånn fin rumpe. Så de her samme merke da. Den røde og den svarte, sammen med den sand. Og den sand likte jeg så godt fargen på, at jeg også har bestilt den i shorts. Altså det mønstret her, eller sånn det trykket på den her, så fint synes jeg. Det litt sånn, ja, sand wash, at den liksom, den vasket litt. Og så, jeg kan jo ikke bestille noen ting fra en nettside uten å bestille en joggebukse. Oh my god, den var så fin, jeg må prøve den nå. Sånn her ser den ut. Det et bøm. Og så til siste ting jeg har bestilt. Jeg har jo egentlig lang tid lett etter en ordentlig digg og myk sånn her flisjakke. Og jeg skal jo til Trysil nå i påsken. Så jeg tenkte sånn, hvis jeg skal ut og jogge når jeg garantert skal, så har jeg en sånn her. Den var så søt! Og så det lommer her. Med glidelås. Veldig nice. Ok, men jeg får komme meg inn i treningsklærne. Og så tar jeg og varmer opp litt uten kamera. Og så ses vi etter det. Jeg må bare vise dere det treningsstøyet her. Altså. Så fin farge, herregud, jeg dør. Så i dag så skal jeg gjøre tre videoer. Den ene heter 10 minute high intensive training weight loss. Nummer to heter 15 minutter full body high intensive training. Og den siste heter abs flat belly. Som til sammen skal ta 35 minutter, så vi får nå se da. Man egentlig skulle gjøre, men ja. Men klokka her sånn der. Det finnes zone 1 og zone 2. Zone 1 puls over hvis så mye, og zone 2 når klokka merker at du driver med cardio. Og da kan den beregne utifra hvor lenge jeg har så høy puls, og i bevegelse hvor mange kalorier jeg forbrenner. Og det ganske sjukt. Så jeg kan vise dere på telefonen på Fitbit-appen etterpå hvordan det har gått under denne dagens treningsøkt da. Neste 15 minutter full body, high intensity training.
ikke hele videoen, for beina mine er helt gelé, og det var bare sånn tunge beinøkter igjen. Jeg orker ikke, så derfor så skal jeg ta den siste videoen, som er abs, flat belly. Nå skal jeg bare vise dere kjapt, altså. Nå har jeg kjøpt meg Fitbit Premium, da, for det gir liksom litt mer sånn detaljerte greier. Her kan man se søvnskålen min nå. God søvnskål hadde jeg natt. Timer søvn, 7 timer, 42 minutter sovende, 1 time, 16 minutter våken. Men skal vi se, nå skal jeg finne her. Du klarte det, aktiv zone, intens aktivitet fra 2:30 til nesten 3:30. Ja, så fettforbrenning, 112-137 slag i minuttet. Få opp forbrenningen, kom ned til fettforbrenningszonen med aktivitet. Ja, så det, ja. Og cardio er jo 138-170. Det var jo en dag jeg bare skulle på butikken, og så stod det sånn, bra jobba, du er i zone 2. Og jeg bare, hva da, i zone 2? Og da hadde jeg over, da hadde jeg 140 puls. Jeg bare trener ikke, jeg bare går til butikken. Jeg har forresten kjøpt meg litt proteinbarer, og jeg har jo aldri smakt proteinbarer før. Jeg har aldri brydd meg noen proteinbarer i det hele tatt. Men jeg har så lyst til å bygge muskler, og jeg tenker at hvis jeg liksom trener nesten hver dag, så jeg bestilte meg masse proteinbarer. Jeg vet ikke, jeg bare fikk det for meg, klokka var 3:30, og jeg bare, proteinbarer! Og jeg bestilte 20 stykker. Impulser skjer. Så jeg har lyst til å prøve i dag salty caramel. Men det her er jo langt ifra noen måltidserstatning. Det bare sier jeg. Det er bare for å liksom bare gi litt proteiner. Dark chocolate. Ikke en stor fan. Sånn ser den ut inni. Ok. Ok. Ser dere at jeg blir sterk nå? Å fy! Hallo, jeg heter Nelly! Og så tar jeg resten av den i morgen. Jeg tar halve nå, og så tar jeg resten i morgen. Om jeg skal trene. Faen, dere så den her. Klokka er 18:49. Nå er det noen dager siden jeg har trent. Og det er rett og slett fordi jeg jobbet tirsdag, onsdag og i dag i barnehagen. Ifølge Fitbit-appen min, så sover jeg veldig dårlig. Det her er fra i natt. Ser dere i det hele tatt hva som står? Der ser dere. De lyseblå strekene her er i løpet av natten hvor jeg var rastløs. Jeg var rastløs slash våken i 3 timer og 41 minutter ifølge appen. Og timer søvn 3 timer og 54 minutter. What? Så jeg sover jo veldig dårlig. Sånn at når jeg drar på jobb, så kjennes det som jeg har betennelse i kroppen fordi jeg er så trøtt liksom. Og så da når jeg kommer hjem fra jobb, så spiser jeg middag og så er jeg helt syk. Men jeg har jo en veldig aktiv hverdag på jobb. I går så gikk jeg 16.991 skritt. Dagen før 13.383 skritt. I dag har jeg hittil gått 11.000 skritt. Så jeg holder meg jo aktiv, men jeg trener jo ikke. Så i dag så må jeg trene. Nå er det ikke mange dagene til jeg skal avslutte denne vloggen, så jeg må få ræva en gir. Men jeg synes det er vanskelig når jeg jobber så mye som jeg gjør i barnehagen for tiden. Egentlig så burde jeg rett etter jobb begynne å trene, men da er jeg så sulten, fordi jeg spiser jo lunsjen min som er mellom 12:30 og 13:30 spiser jeg lunsjen min. Så jeg er jo sulten når jeg kommer hjem i 16:30 liksom. Men jeg vet at jeg kommer til å fortsette å være akkurat denne typen sliten, kommer jeg til å være resten av dagen. Så hvis jeg skal trene, så må jeg bare gjøre det med en gang. Ok, så i dag så skal vi gjøre high intensive training, fat burn 10 minutter, shredded abs 10 minutter, og arms and abs 10 minutter. Så til sammen så skal denne treningsøkten vare en halvtime. Og jeg har tenkt til at det bare skal ta en halvtime. Jeg skal prøve noe annerledes i dag, og det er at jeg bare skal kjøre full guffe hele veien. Hvis jeg kjenner at jeg må ta pauser, så tar jeg pauser, men jeg skal ikke sette meg ned, sette på pause, og så videre. Jeg skal bare la videoene bare rulle og rulle og rulle og rulle, og så gjør jeg alt jeg kan på 30 minutter. Work out music.
forstyrrer igjen. Jeg kjenner meg så tett i halsen. Den lungekapasiteten kan faen ikke være god for å si det sånn. Hør da. Det gikk bedre å forvente. Nå går vi på video nummer to, som er sløret revs. Middag for ikke så lenge siden, og at jeg drikker mye vann, og at jeg trener selvfølgelig. Siste video, arms and abs. Altså, jeg klarer ikke, jeg er så kvalm. Jeg tror jeg skal si meg fornøyd. Det er sånn, jeg har ikke noe lyst til å dusje engang liksom, så kalmer jeg. Vi ses igjen i morgen, for da har jeg ikke barnehagejobb, så da blir det trening litt tidligere på dagen, hvor jeg har litt mer energi. Yes, ny dag, nye muligheter. I dag så er det fredag, og som jeg sa i går, så har jeg fri i dag. Så i dag så har jeg en helt annen energi enn hva jeg hadde i går. Fordi i går. Ai, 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 for en treningsøkt det var. Jeg sov hos kjæresten min i natt, og startet dagen med litt knekkebrød og yoghurt, som jeg pleier. Og så rydda jeg og vasket hele huset hans. I dag så har jeg på et nytt treningssett, og det her, eller det er ikke et sett, eller det er et sett, men det er ikke et sett. Jeg kjøpte det separat, og svartfargene på de er litt forskjellige. Den her er litt lysere i fargen. Og det settet her kjøpte jeg selv, med min egen rabattkode. Men jeg liker så godt den toppen her, og jeg elsker hvordan shortsen sitter. Den har også sånn limgreier her, holdt jeg på å si, sånn silikongreier, så den sitter på låra. Den ruller ikke opp, liksom, så er det ganske nice. Får fin booty i den og sånn. Å gud, det er booty i dag. Så det er veldig mye sånn på knærne og sånn, sånn som jeg ikke er så fan av. Men jeg tenker at vi kjører som vi gjorde i går, at jeg skal prøve å ta minst mulig pauser, fordi jeg følte det gikk bra. Every time we spend time, I wanna do this for the last time. I don't need it, no, I don't need it, no. Don't need you here to feel alright. It's crazy how we started off so good. Bra. Jeg kjenner at utholdenheten min på en måte er litt bedre når jeg vet at det bare er 10 minutter lange videoer. Neste, hourglass side booty. Side booty? Hva betyr det da?
der tar jeg meg helg. Jeg fikk så vondt på siden her at når jeg skal gjøre de øvelsene som man bare gjør i den videoen her, altså å stå på knærne og stå sånn her. Jeg har så vondt på siden her. Jeg vet ikke hva jeg har gjort, men jeg strekte muskler. Hva faen er det opp for noe? Så jeg tar meg helg nå med god samvittighet. Jeg har trent på meg muskelsykdom. Neida. Åh, hva skal jeg gjøre? Hva skal vi gjøre nå? Hva skal vi gjøre? Jeg har akkurat kommet hjem fra kjæresten min. Klokka er 3. Jeg har gått hele veien fra han. Jeg gikk cirka klokka 2 da, så jeg har vært hjemme i kanskje 20 minutter. Og tenkte at den gåturen på en halvtime, 35 minutter, skulle være den skulle være oppvarmingen. Nå er det 3 timer til jeg skal være på den festen, og jeg vet at jeg må spise, dusje, sminke meg før det. Hvor får jeg plass til den treningen? Oh my god. Jeg skulle jo dratt mye tidligere fra han. Men jeg tror jeg faktisk skal bare prioritere, ja, jeg vet ikke. Hva jeg skal prioritere. Det er så vanskelig noen dager. Og så vet jeg ikke hva jeg skal spise til mat. Kanskje jeg bare skal bestille noe sunt på Fedora. Det er jo lørdag i dag, da. Skal jeg bestille mackeren? Å, herregud, det har jeg ikke spist på. Jeg kan ikke huske sist jeg spiste mackeren en gang. Ja. Thomas. Åh, jeg elsker McDonald's. Det er så godt. Hallo, mine medmennesker. Nå så driver jeg og tygger proteinbar. Jeg har vært veldig dårlig på å spise det når jeg skal trene. Det var ikke helt min greie. Jeg skal bygge muskler og være sterk. Men det er litt seikt. Dette er forresten neste set som jeg bestilte sist gang. Og jeg har sølt det litt her. Men dette her er et set som jeg liker veldig godt, nettopp fordi at det er så klint, hvis dere skjønner hva jeg mener. Sånn det motsatte av det som er bakgrunnen her, for å si det sånn. Den ser så pure ut. High intensive training to get shredded er den første. 10 minutes fat burn workout er nummer 2. Tredje er defined abs. Så ja, da er det egentlig bare å rulle i gang. Jeg gikk fra kjæresten min i sted. Nei, ikke sånn. Jeg dro fra han. Nei, dessverre ikke, ja. Jeg gikk fra hans hus og hit for et par timer siden. Han er på jobb. Så jeg tenkte at jeg skulle dra hjem for å trene. Og så snakket jeg litt på Snapchat om at det er så typisk. At når jeg endelig kommer hjem, så er jeg sliten. Eller at jeg vil bare spise. Og når jeg har spist, så bruker kroppen masse energi på å fordøye maten. Og så blir jeg trøtt, og så sovner jeg. Og så våkner jeg, så er jeg sulten på nytt. Og så skjer det samme igjen og igjen, og så klarer jeg aldri trening. Men nå er jeg... Ja, ready to fight. Er det forresten noen som har noen bra sånne treningslister, sånn musikk på Spotify? For jeg bare søker workout music. Det er litt kvalmende med hele barnet på en gang, kjenner jeg. Men kan jeg ta resten etter trening? Ok, high intensity training to get shredded. At det er lite strøm på den her som jeg bytter kamera. Åh, gud, jeg bare tenkte sånn, herregud, jeg har bare klart én video. Men den varte jo 20 mindre enn andre videoen da, så det er jo ikke så rart. Så de to neste varer 10 minutter hver. Så er det 2 videoer fordelt på like lang tid som det første var. Ok, 10 minutter fat burn workout. Så er kondisjonstrening og sånn, er ikke noe fan. Ok, let's just roll.
i skulderen. Noen luftsmerter i skulderen, sånn. Vet du hva jeg mener? Det kommer ofte en pustefeil. Men jeg er ferdig med videoen. Så nå hopper vi til siste, som er Define the Abs. Det jeg tenker er at vi stikker på butikken og kjøper noen middag sammen. Jeg vet fremdeles ikke helt hva jeg har lyst på til middag. Kanskje fiskepinner og poteter og grønnsaker. Altså, unnskyld for at jeg sier det, men folk på Bunter er så sure. Ok, men da setter jeg på litt poteter, og så hopper jeg i dusjen, og så ses vi til middag. Så, hur gott. Nam, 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 nam. Elsker fiskepinner. Altså, det her er det beste jeg kan få, faktisk. Knekkebrød med ost og noe sånn fra Prior, et eller annet. Og en yoghurt. Og så har jeg begynt å se Never Have I Ever. Jeg føler at utholdenheten min i dag er så dårlig. Det er sånn at med en gang noe blir vanskelig eller hardt, så er det sånn, nei. Og da hopper jeg over den øvelsen. I morgen så skal jeg på litt sånn møter og sånn. Så da blir det sikkert treninga. Jeg kan prøve å få til treninga før det. Møtet tror jeg er sånn 11:30 eller noe sånt. Hei folkens. I dag så skulle jo min siste treningsdag være. Jeg tror jeg begynner å bli syk. Jeg har vært snørrete hele dag, og jeg hoster, og jeg nyser, og jeg var sånn, jeg tenkte at jeg egentlig skulle trene før møtet i dag. Møtet var mye tidligere enn jeg trodde, det var 22:30, pluss at jeg sovna ikke før klokka var 2:30 i natt. Her kan dere se på de røde strekene, var de timene, holdt jeg på å si, eller de minuttene i natt som jeg var våken. Så jeg var sovende i 5 timer, og våken i 46 minutter. Ja, leggetid 03:18. Men jeg tenker i hvert fall at jeg avslutter denne episoden nå. Og så er jeg så usikker på hvordan jeg skal gjøre det fremover, fordi at jeg kan jo begynne å trene igjen i morgen og begynne på ny Nelly Blissund. I morgen er det da torsdag 7. april. Men på mandag så drar jeg jo til Trysil. Og da er jeg så usikker på om jeg får trent. Men jeg må jo bare prøve. Jeg tar med meg treningstøy, for ellers så må jeg vente i 2 uker med å trene, og det vil jeg ikke. Siden jeg er tilbake igjen i Oslo mandag 18. april eller noe sånt, og det er jo sånn 2 uker til, og det går ikke. Men jeg skal i hvert fall fortsette fram til sommeren med den serien her, og forhåpentligvis lenger. Men jeg har satt meg et mål at jeg skal klare det fram til sånn juni-juli, og så tar jeg det bare videre derfra. Så jeg kommer til å fortsette. Jeg må bare slutte å prøve å tenke så strategisk. Jeg skal bare leve mitt liv, trene, spise den maten jeg gjør, og så skal jeg filme det. Jeg skal ikke legge opp min treningsrutine etter hvordan jeg skal filme det, hvis dere skjønner hva jeg mener. Det er det som er hele poenget. Dere skal få være med meg på dette her. Takk for at dere fulgte med på denne videoen her også. Det setter jeg veldig pris på. Gjerne kommenter igjen hva dere ønsker mer av, eller mindre av, eller whatever. Og så snakkes vi jo i neste video. Ja,
Håper dere får en kjempefin påske. Jeg, som sagt, jeg skal til Trysil, til kjæresten min sin familie der. Så det blir veldig hyggelig. Så da skal vi være med besteforeldrene hans, og litt onkler og tanter og kusiner og litt sånn forskjellig. Ok! Hejdå!